Og Henki Kolstad skal være vår hedersgjest gjennom hele sendingen i dag. Gratulerer med 50-årsjubileet forresten. Tusen takk, takk, takk. Men takk for at jeg fikk lov å komme. Det var hyggelig. Det er vår glede. Men egentlig så er det vel andre gangen du har 50-årsjubileet? Jo, på en måte er det veldig. Altså, du skjønner, skal vi regne fra når jeg begynte første gang å stå på Nationaltheatrets scene. Det var i 1928. Og derfor ble det feiret et jubileum i 1978, som ble kalt en blanding av 40 år og 50 år, for da var det på dagen 50 år siden jeg har stått på scenen, da jeg spilte den gjerrige Molière på Nationaltheatret den aften. Husker du alle rollene dine? Alle? Nå? Ja. Ja. Nei, det har vår Herre hjulpet meg med å glemme. Ja. Hvor mange har det blitt etter hvert? Ja, jeg har ikke akkurat noe direkte tall på det, men jeg har nok spilt en 500-600 roller i løpet av livet. Henki, jeg lurte på en ting. Når du har holdt på såpass lenge som du har, og du er jo 70 år nå også, gratulerer med den dagen også. Er det noen flere sommerfugler igjen til å være i en mave foran sånn som en premiere alltid, som i kveld? Alltid. Er det? Ja, i hvert fall en slags spenning er det jo, ja, ikke sant? Det er klart det. Lampefeber, ikke sånn nervøsitet at man går over vind fullstendig, men jo, en forventning, en spenning. Altså sommerfugler, ja. Sånn litt grann uro er det nok, ja. Så det gir seg aldri det der? Nei, i grunnen blir det ofte verre og verre, for plutselig så skal man også ha dette, at man skal forsvare noe som forventer seg en også. Ikke bare at det nå gjelder å huske rollen sin og greie å spille og sånn, så er det at spørsmålet om publikum er fornøyd og sånn, har dere, men det må man forsøke å skyve helt vekk og kun gå inn i rollen, altså. Det må du gjøre. Linn Stokke, du er 24 år gammel. Du spiller for tiden tre forskjellige roller i tre oppsettinger av Peer Gynt på Nationaltheatret. Føler du det samme som Henki? Dette med sommerfugler i maven og nervøs og sånn? Ja, det er klart. Litt sommerfugler skal man jo ha også. Så ofte så føler jeg liksom at jeg må piske meg litt opp til å få litt grann nerver da, for det hjelper ofte. Det er også det. Du behøver ikke å piske deg opp. Nei. Ja, men jeg har hørt at det er mange som sier at det blir verre og verre med årene da. Ja da. Det gjør nok det. Så du har noe å glede deg til, da. Ja. Du, forresten helt sånn usaklig, siden vi nettopp så Kari Stokke. Er du i slekt med Kari Stokke? Nei, jeg er ikke i slekt med Kari Stokke. Det kan du vi slå klart fast. Ja, ja. Men du er i slekt med Tore, i hvert fall. Ja, det er jeg. Og Ingrid. Ja. Så har vi det helt klart. Ja. Det er mange som lurer på det. Ja. Du spiller både Solveig, Anitra og en seterjente. Og i Peer Gynt, og det må da være veldig vanskelig å holde disse tre rollene fra hverandre, for du er forskjellige typer hver kveld. Nei, det synes jeg ikke. Jeg synes det er veldig, altså Anitra og Solveig, det er jo liksom fullstendig det motsatte da, av hverandre. Og det synes jeg bare er veldig spennende å gjøre. Så det er veldig utfordrende å bruke forskjellige sider av seg selv. Og så blir det litt avveksling også, det liker jeg også. At en dag det, neste dag det. Ja. Skjønner jeg godt. Jeg vet ikke, har du spilt Peer Gynt forresten, Henki? Nei, det er ikke, men jeg har spilt med i Peer Gynt. Ja. Da Alfred Maurstad spilte Peer Gynt, da var jeg i Trondheim. Og da gjestet han der, og da var jeg den forsmådde brudgom. Masmoen? Ja, Masmoen på Hekstatunet. Og så var jeg hoftrolle, og så var jeg den påholdende penn i galehus i Dårekisten. Så, ja, og så var det en gammel til slutt, altså en tilhører og sånt, så jeg hadde mye å gjøre der. Du har vært innom de fleste år, unntatt Mor Åse, ja. Ja, Mor Åse har ikke spilt. Men jeg tenkte på også dette du nevnte med å huske at det er noe teknikk der forbundet med skuespilleriet, selvsagt er det det. Men din imponerende prestasjon som forsvarsadvokaten, ja. Du hadde en monolog som varte over to timer. Det var enmannsteater, ja. Ja. Det var to timer og ti minutter tekst i et kjør, ja. Og så var det en pause, og så forestillingen var til 2,5 timer. Bruker du da en spesiell teknikk du har for å kunne huske alt dette? Ja, noe spesielt akkurat med det stykket. For det første så hadde jeg fått utlevert rollen på den måten at jeg skulle få lov å oversette det selv. Og det var jeg mye glad for derfor kunne jeg jo fordype meg i selve stoffet på en ganske annen måte. Jeg fikk formulert oversettelsen slik at jeg fikk finslipt replikkene på en måte, eller ordene da, for å si det, for det var ingen dialog, det var en monolog. Og på den måten så lærte jeg selvfølgelig
hele stoffet bedre å kjenne, ikke sant? Mm. Og så, når jeg først da begynte å øve det inn, så hadde jeg nok en viss teknikk. Man henger seg opp i meninger og bolker på en måte som man da skal fremover til. Og sånn. Det var en ganske interessant rolle, men det var en mammuttekst og greie å få inn, det må jeg innrømme. Det var slitsomt, ja. Det var slitsomt, ja. Men det var moro også. Ja. Da man helst ikke skal bli forkjølt, da. Nei da, sånn som jeg er nå, det er ikke noe, det er ikke noe bra, nei. Men den som jeg skal spille i aften, den er jo ikke, det er jo ikke en mann som egentlig har sånn forferdelig mye styrke igjen på den måten. Ja, Linn Stokke, du er aktuell da i Strindberg-serien, i den episoden som kommer nå på torsdag. Ja, det er det vel, ja. Ja. Femte episode. Ja, visst. Men hun har jo også vært med i andre ting, Edwin. Ja, og du spiller jo på mange strenger. Du er både skuespiller, og du synger, og du danser, og det må vel en skuespiller kunne? Ja, etter hvert så blir vel, det blir vel såpass mange om benet etter hvert, da, så det, jeg tror at ja, det blir mer og mer konkurranse, så jo mer allsidig man er, desto bedre er det jo. Ja. Kanskje du kan vise litt av ditt allsidige talent nå? Oh, ja, du skal synge for oss. Du kan jo fortelle selv hva du skal synge. Det er fra den tv-serien Et lykkeland. Det er som var om Ernst Rolf da. Mm-hmm. En vise som Tutta Rolf en gang sang. Jaha. Og den heter? Var har mamma lært seg det? Vær så god. Traff du noen gang Ernst Rolf, Henke? Nei, det gjorde jeg ikke. Gjorde ikke det? Nei. Men du så kanskje serien Lykkeland? Ja da, den så jeg. Ja. Så jeg gleder meg til å høre Linn nå. När jag blir stor liksom mamma, med kjoler som knapper til kne, då ska jag göra detsamma, som hon gör var dag som jag vet. Nu får jag ej göra likadant, varför är mig ännu obekant, att det ej är passande är sant. Men säg, var har mamma lärt sig det? Var har mamma lärt sig det? Hon förbjuder mig att göra, jag får aldrig le igen, när så pappas bästa vän viskar något i mitt öra. Jag vill farva håret mitt i henne rätt. Tror ni att jag får rätt? Nej, hon blev stött. Var har mamma lärt sig det? Var har mamma lärt sig det? Hon förbjuder mig att göra. Frågar man mig om min ålder, då ökar jag på några år. Mamma gör ett förbehåll där, det är något som jag inte förstår. Dette stikker sommer i Tirol, Henke. Der har du vært med så mange ganger at du har til og med fått laurbærkranser. Ja da, det har jeg fått. Nå har jeg spilt det 500 ganger. Ja, men det er nesten bort mot ikke bare i Oslo. Jeg spilte det først på det nye teater, og så spilte vi det i telt rundt omkring i land, og så gjestet jeg på Trøndelag Teater. Var det ikke så at du slet ut flere Josef? Jo, jeg spilte det 500 ganger. Slet ut 4-5 stykker, ja. Men du holdt. Jeg holdt, ja. Jeg gjorde det, mer eller mindre.
jeg går fra at veldig mange av seerne kanskje forbinder deg nettopp med, med roller som Leopold i Sommer i Tyrol, eller som Mr. Doolittle i My Fair Lady, og ikke, for ikke å snakke om Skomakergata. Men når du nå skal ha din avskjedsforestilling på Nationaltheatret, premiere i kveld altså, ja. Hvorfor valgte du da en seriøs rolle som det er med Willy Loman i En handelsreisendes død? Jo, fordi jeg på en måte alltid har likt å spille karakterroller som alltid har noe menneskelig ved seg. Og jeg har forsøkt også alltid å bibringe, selv de letteste opp rette figurene, noe menneskelig. Det er, har jeg prøvd på. Men i og med at jeg kom til Nationaltheatret og for så vidt valgte å gå med inn i karakterfaget på en litt mer seriøs måte, så fikk jeg anledning til å spille så mange festlige og fine ting. Molière, Holberg, alt mulig, variert. Men jeg hadde allerede for 23 år siden spilt Willy Loman på Fjernsynsteatrets forestilling som Arild Brinkmann satte opp den gangen. Og det var en av de første teaterforestillingene som ble gjort i TV-teatret. Og den fikk vi veldig fin respons på, men jeg var jo den gang kanskje i yngste laget for å fylle rollen helt ut, mulig. Men da spurte Toralf Maurstad, teatersjefen, om jeg kunne tenke meg å ta det opp igjen og spille den som min avskjedsrolle på Nationaltheatret, så sa jeg ja, det vil jeg gjerne. For litt mer livserfaring, ikke så lite kanskje, og også kunstnerisk modenhet, så håper jeg å kunne bibringe rollen litt mer dybde, muligens, enn jeg kunne den gang. Det er ikke slik da at du liksom ser på disse lystspill og operetterollene som litt mer lettvint greier? Tvert imot. Nei, det er like vanskelig og kanskje vanskeligere å klare å spille en operett og være, få folk i festlig godt humør og være på topp hele tiden. Akkurat likevis som, la meg si, en revyviser, det er en kolossal innsats. Det å skulle stå der i 2-3 minutter og klare å få publikum med på det, det er... Neida, det er ikke noe som er noe mindre verdig, tvert imot. Men det gir deg mer selv å kunne spille for det. Ja, en sånn rolle som denne Willy Loman, det må jeg si, det gir meg meget. Det er både en fysisk og en psykisk stor påkjenning å gjøre, for det er jo et sinn som er så opprevet, og det er så knust på mange måter, og det er livsløgn, det er i slekt med Ibsen. Arthur Miller som har skrevet det er jo en stor beundrer av Henrik Ibsen, og har også kanskje... For vi kan se islett av Hjalmar Ekdal på en måte, i alle fall med livsløgn, ikke, uten at det ligner noe på den måten. Men rollen er i alle fall en stor utfordring for meg, og jeg tar den utfordringen og tar sjansen på at jeg skal klare å makte det. Slik at det er til glede både for publikum og meg selv. Nå skal vi vise et par utdrag fra forestillingen. Aha. Fra den forestillingen du spilte inn for 23 år siden, som du nevnte. Nei, har dere den? Fjernsynsteatrets barndom. Ja. Det blir rart å se. Ja, og så skal vi også ha et lite utdrag fra den forestillingen du spiller i kveld. Det tok jo på torsdag. Så får vi se da. Ja, vi ser. Jeg lurer på hvorfor dere pusser vogna så fint, gutter. Nei, glem ikke julkapslene. De skal skinne som sola. Ja. Bruk avispapir på vinduene, Happy. Nei, ikke sånn. Vis ham det, du. Vis ham hvordan han skal gjøre det. Du kan det, vet du. Sånn, ja. Ser du det, Happy? Sånn skal det være. Sånn, ja. Fint, fint, gutter. Ja, akkurat, Happy. Krøll det sammen og puss med det sånn. Ja, fint. Du, Biff. Vi må vel se å få vekk den svære grenen som henger over huset. Vi risikerer jo... Få den i hovedet en vakker dag. Ja, vet du hva vi gjør, du? Vi får tak i et tau. Og så klatrer vi opp med hver vår sag. Og så sager vi den ned. Skal vi gjøre det? Ja. Du, vet du hva jeg så på siste turen oppe i elvene? Jeg så en flott hengekøye, kan du tro. Ja, så henger vi opp den mellom almene. Skal vi gjøre det? Det blir fint, ser du. Ja, det blir noe for deg, det. Ligge opp i den hengekøyen og kikke opp i løvverk og bare gynge og drømme. Tror du ikke det vil være fint, gutten min? Jeg tenker hvordan jeg ser fin ut nå, jeg, far. Hva sier du? Holder du? Om du holder. Flott, gutten min. Fin, fint, nydelig arbeide. Ja, flott, Happy. Ja, har du sett den nye ballen din? Nei, men hvor har du fått den fra? Ja, treneren sa jeg skulle øve meg på senteringer. Jaså? Og så ga han denne ballen?
Nei, jeg lånte den i garderoben. Lån nå? Nei, den må du legge tilbake. Jeg sa jo at far ikke ville like det, Bip. Klart jeg skal levere den tilbake. Ja, han må jo ha en ordentlig ball når han skal øve seg, ikke sant? Treneren kommer bare til å rose deg fordi du har vært så smart. Akkurat det han gjør, han kommer til å rose meg fordi jeg er så smart. Ja, det er klart det. Andre ville blitt bråk hvis andre tok den ballen, det kan du skjønne, men... Ja, vel, nå sånn, er det hent noe, gutter? Er det hent noe? Hvor har du vært igjen en gang, far? Jeg har lengtet etter deg. Nei, har det. Det er så hyggelig å høre, gutter. Ja. Nå skal jeg En vakker dag får jeg min egen forretning, og da skal jeg love dere å være hjemme hos dere bestandig. Som forretningsmunker Charlie, pappa? Nei, da myser en Charlie. Charlie er ikke likt han. Jo, han er nok likt, men han er ikke godt likt. Hvor har du vært denne gangen, pappa? Til Providence. Jeg tok borgermesteren i hånden her oppe, du. Han skal være fint å være med deg en gang. Ja, til sommeren. Til sommeren skal du få være med. Sikkert, pappa? Ja, du og Happy og jeg. Til sommeren, ja. Så skal jeg vise dere alle de fine byene. Hele Amerika er full av stilige byer, forstår dere. Hele, ja, og verdens flotteste folk. Ja, de kjenner meg. De kjenner meg alle sammen. Ja, hele New England kjenner meg. Ja, vet dere hvorfor, gutter? Fordi jeg har venner, ja. Og når jeg kommer sammen med dere, alle dører kommer til å stå åpne for meg. Vet dere hva? Jeg er så kjent der oppe, jeg, at jeg kan parkere bilen min hvor som helst, i hvilken som helst gate jeg vil. Konstabelen står og passer på den, som om den skulle være hans egen. Ja. Til sommeren da, til sommeren. Ja. Og så ta på oss bare. Åh, hva deilig kaffe, Linda. Blir jo mett bare av den. Vil du ha et egg til? Åh, nei, takk. Slapp av navnet min. Ja. Du ser så frisk og utvilt ut i dag. Jeg har sovet som en stein, ja. Nei, jeg tror ikke jeg har sovet så godt på mange måneder. Tenk å ligge og dra seg helt til bortimot 10 på en vanlig tirsdag. Ja. Nå, guttene da, kom de vel av gårde i morges? Ja da. De var ute av døren klokka 8, de. Ja, fint. Sånn skal det være. Det var så rart å se dem gå av gårde sammen. Kommer ikke over denne lukten av barbervann i huset. Bip var så forandret i morges. Veldig optimistisk. Ivrig etter å treffe Oliver. Ja, nå blir det nok store forandringer, skal du se. Hva hadde han på seg? Blådressen. Er så pen i den dressen. Ja, han kunne gjerne vært... Ja, hva som helst i den dressen. Ja, opplagt helt oppe. Sa han noe om hvor mye han hadde tenkt å be Oliver om? Nei, han sa ikke noe om det, men jeg tror det var en sånn 10-15 tusen. 15, ja. Har du tenkt å snakke med Håvard i dag? Ja da, jeg skal si til ham rett ut at nå kan jeg ikke reise lenger. Nei, og ikke glem å be om et lite forskudd. Livsforsikringen forfaller snart, og den må betales. Ja. Og det er 100 og... Det er 108 dollar. Vi har litt smått med penger nå. Ja, hvorfor har vi det da? Ja, du vet, det var jo den reparasjonen på bilen da. Ja, forbannende studebekeren. Så står det igjen et avdrag på kjøleskapet. Ja, den gamle kassa der. Allting ender på skraphaugen før jeg får betalt det. Nei. Ja. Men alt i alt så ville 200 dollar greie seg fint. Da kunne vi betale resten av... Låne på huset også, Willi. Mm. Og da er huset vårt. Tenk på det. Ja. Det har tatt 25 år, det. Ja. Biff var 9 år da vi kjøpte det. Mm. Ja, det er fine greier, du. Tenk å streve med å nedbetale på et hus i 25 år. Det er en bedrift. Ja. Tenk, du, som jeg har strevet med å reparere og mure og snekkere på dette huset. Ja, ja, så er det ikke en eneste sprekk i det lenger, men... Det har gjort nytten sin. Å, ja, hvilken nytte da? Kommer bare fremmede mennesker og flytter inn, og så er jeg ferdig med det. Bare Biff kunne overta huset, stifte familie, så vil... Nei. Ja, ja. Jeg får så komme og gå igjen. Jeg er sent ut som jeg. Åh, nei, nå holdt jeg på å glemme det. Hva? Guttene har jo invitert deg på middag. Nei, meg? Ja, du skulle møte dem på Franks restaurant. Er det sant? Ja. Ja, men du da? Nei, bare dere tre mannfolkene. Jaså? De ville rive i stor middag på deg. Hva som fant på det, du? Det var Biff. Biff kom til meg morges, Willi, og sa si til pappa at vi river i stor middag på. Skulle være der klokken 6. Du store minne. Dette var da fantastisk, da, Linda. Ja. Mm. Ja, nå skal vel jeg valse opp med en Håvard-gutten. Jeg skal komme hjem med ordentlig forskudd og jobb her i New York. Aldri mer bak et ratt for meg nå. Sånn skal det være. Ja, vi skal nok få det til. Ja. Ja. Ikke strev for mye i dag, da.
Du da? Vær forsiktig i trappen til undergrunnen da. Ja, det var Ruth Tellefsen som din kone Linda. Ja, det er Ruth, ja. Og så to teatersjefer nå. Den gang, ja. Ja, to teatersjefer. Toralf Maurstad og Magne Blenes. Litt yngre utgave. Ja. Ja. Og så var det Henke da. Ja. Den samme. Ja, men ja. Man kunne jo se at det var stor aldersforskjell der, ja. Ja. Hvordan er det, tolker du den rollen på samme måten nå som du gjorde den gangen? Nei, jeg mener i, med stor fødselshjelp av Kirsten Sørli denne gangen, så har jeg fått en anledning til å lodde litt dypere, tror jeg, ikke så lite heller. Så jeg ser frem til det med spenning og håp, og jeg er veldig lykkelig for å kunne få lov å spille med, nettopp med Ruth Tellefsen, og jeg har sånt en glimrende ensemble og få til dette sammen med, og det er jo Hans Ola Sørli som, og Lasse Lintner som guttene. Frank Robert som min gode venn i livet, og han er også spilleren min venn her da, som hjelper Willy Lohmann. Mm. Hans sønn Even Stormoen. Så er Jørn Ording som den gang spilte Biff på den første oppfølelsen på Nationaltheatret. Han spiller nå min eldre bror Ben, den avdøde som han stadig refererer til. Er det spesielt tøft for en skuespiller å spille i et sånt lite intimt teater som Amfi-scenen er på Nationaltheatret? Ja, det er nok det, for det er som å sitte på fanget til hverandre, ikke sant? Vi er rett på publikum. Det vi taper ved å holde på å si, ikke få med oss dekorasjon og alt dette, det vinner vi igjen ved intimiteten, og man får tak i Arthur Millers ord, altså. Så det er en, det blir slik at publikum på en måte er med, føler seg som om de er i familien, tror jeg, og håper vi. Ja. Ja. Men etter så mange år i Thalias tjeneste som du har, ja, så er du vel utlært nå? Nei, det blir man aldri. Og det er det fine med skuespillerkunsten, det er at man aldri blir utlært. Det er alltid noe nytt å lære. Og det er noe med at vi alltid må være videre, videre, videre. Ikke stanse opp. Være utålmodige for å kunne anamme nye ting og oppleve nye figurer eller mennesker, karakterer som vi skal gi ut til menneskene. Vi må passe på det. Vi må være, ikke slappe av, ikke sette seg tilbake og si så, nå er jeg ferdig, nå er jeg utlært langt ifra. Vær utålmodig menneske. Ja. Ja. Sier ikke Inger Hagerup også det? Vær utålmodig menneske. Hun gjør ja, det, ja. Og det skal du få lese om en liten stund. Takk. Men først skal du få med deg noen blomster, nei, og så ønsker vi deg lykke til i kveld. Hjertelig takk. Og takk for at jeg fikk lov å komme. Det var hyggelig. Takk skal du ha. Tusen takk. Hyggelig for oss. Takk skal du ha, Tor. Takk. Å, det var vakkert. Nå blir min kone glad. Ja, skal jeg få lov å lese det diktet? Langsomt blir allting til. Skapelsen varer evig. Mørket ble lys, og lyset ild. Og mennesket våknet en dag og sa, «Jeg vil!» Langsomt blir allting til. Langsomt seiler vår jord mot en ukjent havn. Ingen kan måle vår fremtid. Ingen kan gi den navn. Men dette vet vi, at vi er med på å skape det evige livet. Skape det, ondt eller godt. Vi vil ikke tape. Vi vil ikke miste den ilden vi en gang har fått. Mange var veiene, det var galt av sted. Styrken ble makt, og makten vold, og mennesker trampet hverandre ned. Men alltid var drømmen den aller ytterste virkelighet. Langsomt blir allting til. Det haster, det haster, det kan gå galt igjen. Hva er det vi vil? Drømmer og utopier, sier de kloke menn, de som er kalde av hjerte. Hør ikke på dem lenger. Livet er ikke bare hus og mat og penger. Vi er bestandig på vei, bestandig et stykke lenger.
alltid på vei mot menneskehetens seier eller nederlag. Det haster. Det haster i dag. Vær utålmodig, menneske. Sett dine egne spor. Det gjelder vårt evige, korte liv. Det gjelder vår jord. Hei. Ja, nå hørte vi om musene, hva? Hei, du er tidlig oppe i dag. Har du vasket deg fint da? Har du det? Ja, nå skal jeg lese om en musegutt som ikke ville vaske ørene sine. Det var en gang en musemor som hadde en musegutt som var brun på ryggen og hvit på magen. Musene bodde i en liten mosetue like ved bekken. Bekkevannet klukket så klart. Alle måtte få lyst til å svømme og plaske og vaske seg der. Riktig, riktig godt. Men ikke musegutten. Nei, han ville ikke vaske ørene sine. Hele sommeren gikk, og musegutten vasket aldri ørene. Men ut på høsten så skulle gresshoppene ha konsert. Og på trestammene så hang det store plakater. Der sto det at det verdensberømte gresshoppeorkestret skulle spille, og alle kjøpte billetter, som marihønene løp rundt og solgte. Hvert dyr i skogen gikk for å høre på orkestret. Musegutten, han gikk også. Men han hørte ingenting. Han hadde så mye skitt i ørene sine. Etterpå så kunne han lese i avisene om den vakre gresshoppemusikken. Å, så herlig som de hadde spilt. Og da ergret musegutten seg. Han gikk til bekken, han svømte, og han dukket, og han fikk vann i ørene, og han kom opp fra bekken, og vannet rant ut av ørene, og ørene ble rene. Nå kunne musegutten høre alt mulig morsomt. Han hørte svalene kvitre, han hørte tranene rope farvel, og om kveldene hørte han gresshoppene spille. Ja, og det syntes musegutten var så vakkert at han vasket ørene hver eneste morgen. Og tenk, ørene ble ikke utslitt av det. Nei. Skal vi høre på en annen liten musehistorie? Det er om katta og musa. Det var en gang en katt og en mus som bodde i et hus. Nå tar jeg deg, sa katta til musa. Å, kjære, kjære, nei. Å, spar meg, sa musa. Å, så skal jeg fortelle deg et vakkert eventyr. Ja, fortell da, sa katta. Han var så gretten og grov i målet. Ja, det var en gang jeg gikk med kosten og skulle feie mitt hus, sa musa. Så var det ikke skittent, sa katta. Og så fant jeg meg en 12-skilling, sa musa. Og så var du ikke pengeløs, sa katta. Og så kjøpte jeg meg et fleskestikke, sa musa. Og så var du ikke fleskeløs, sa katta. Og så la jeg det på grua og stekte det, sa musa. Og så åt du ikke rått, sa katta. Og så la jeg det på taket for å svale det, sa musa. Så brente du deg ikke, sa katta. Og så kom det en fugl og snappet det, sa musa. Nå snapper jeg deg, sa katta. Ja,